Hei. Velkommen til Brettspillen takker oss. Det er en videoserie til å få med brettspill og kortspill og fortelle om de, og hva de handler om, og til slutt hva synes om de. Så nå står jeg på kjøkkenet. Det er litt merkelig, men det er fordi at jeg har lyst på litt kake. Jeg tenkte jeg skulle ha litt strudel, eller... kanskje en brownie. Men alltid til kake, så er det viktig å ha litt kaffe. Så... Se der! Nå er jeg klar. Hello! Kaffen klar, og haugevis av strudel og wienerschnitzel og kake. Velkommen til Grand Austria Hotel. I det spillet her skal du drive et eget hotell, du skal ta imot gjester, du skal verte opp for gjesterne, og du skal ikke minst gi deg et rom å sove i. Men det er jo ikke bare det. Nei, det handler selvfølgelig om poeng, for dette her er et ganske typisk Euro-game, som betyr at du får poeng på det best mulige måte, og du må optimalisere systemet ditt her. For det, du bygger opp et system, og det blir mer effektivt, og skaffer deg flere ansatte, og så videre, for liksom å lage et bra hotell. Og du konkurrerer selvfølgelig mot dine motspillere, som gjør akkurat det samme som deg, bare forhåpentligvis dårligere. Dette er det typiske hotellet. Du må gjøre klare rom. Åpner de opp for gjester, og det er selvfølgelig forskjellige farger. I tillegg så må du skaffe gjester. Gjesterne går ned i restauranten din først, og så må du ta og dekke deres behov. Så her trenger han da to vin og en kake for å bli fornøyd. Nå, etter han har gått inn, så trenger han et rødt rom, du ser her indikeret sånn. Så da må du klargjøre et rødt rom. Så kan gjesten etter han har spist flytte inn i det røde rommet og lukke døra. Nå har du servert den gjesten og alt det han trenger. Da må du få tak i nye gjester til å dekke flere rom. Så spillet kommer med to sider. Den ene er forskjellige fra spiller til spiller, mens den andre er helt identisk for alle spillere, for å gjøre det på en måte likt. Men det er greit å spille med forskjellige ting, for da er spillere ute etter forskjellige ting på kartet også, men du kan forvente litt ujenheter avhengig av hvilke farger av kundene som dukker opp. Men som jeg sa, det er du som velger gjesterne. Så gjesterne ligger på en meny, og du velger da hvilke gjester du ønsker å ha inn i restauranten din. Og gjestene er ganske kresne, altså de nekter å gå inn på rommet sitt før de har fått maten sin, og du må gi dem mat. Du kan ikke kaste dem ut, det er ikke en mulighet engang. Du må fullføre alt det de trenger før de går inn i rommet sitt, for så da blir du kvitt i restauranten din. Og ja, de må innom restauranten din, de kan ikke gå rett i rommet sitt. Hvem gjør vel sånt? Så her har du da eksklusive gjester som kommer inn, og du ønsker da å varte opp for dem så godt du kan, og få dem inn i rommet veldig kjapt. For hvis du klarer å oppfylle visse kriterier i hotellet ditt, så får du bonuser utifra det. Hva du kan gjøre å spille er ganske enkelt. Du har disse her fem handlingene. Til venstre så kan du ta kake og strudel. Her kan du ha kaffe og vin, altså rød og svart. Her kan du åpne nye rom, og du kan få penger eller få så kongepoeng. Og her kan du få nye ansatte. Den sekseren er reservert for joker, så du kan bruke den til å aktivere hvilken av disse som handlinger du vil, men det koster penger. Når du tar en terning, så er antall terning som ligger da i det du tar den, det viser da hvor sterk eller kraftig, eller hvor mye rabatt du får på handlingen. Så hvis jeg tar denne nå, så får jeg 1, 2, 3, 4 av disse ressursene til sammen. Tar jeg den, så får jeg 1 av den treen, men nå er ikke den tilgjengelig for noen andre spillere. Så da er det gående for det. Derfor er det veldig viktig å tenke på turrekkefølgen. Men, nå tar det med ro. Det finnes mer til å gjøre enn bare de fem handlingene der. Du har også disse som du kan gjøre utenom. Her kan du bruke penger på å late som det er flere terninger tilgjengelig når du tar en terning, så du får mer bonus. Eller du kan betale penger for å legge maten fra kjøkkenet inn til gjestene dine. Det må du gjøre en gang. Du kan bruke en handling på å legge en markør for å si at nå har du klart bonusoppdraget, så du får litt poeng der i slutten av spillet. Du kan bruke dine ansatte hvis de er tilgjengelige, og du kan flytte inn besøkende inn i rommet sitt. Dette kan du gjøre noe som helst på turen din, i tillegg til å ta en terning. Turrekkefølgen er ganske viktig i spillet her også. Du har disse her som indikerer hvem sin tur det er. Så nå er det tre brikker da, sine tre spillere. Så vi stokker ut og deler ut. Så nå er det med. Jeg blir da spiller nummer 1 og 6. Så da gjør jeg først på runden, så venter jeg på nummer 2 og 3. Og nummer 3 i trenerspill har fått gjort to ganger på grad, ser du. 3 og 4. Og så er det andre man spiller igjen, og så til slutt er det meg igjen. Så det blir sånn meg, han, hun, han, meg, for eksempel. Det er veldig mye du ønsker å gjennomføre spillet her. Selvfølgelig du vil ha kunder som går inn i rommene sine for å få poeng der, men du må også passe på den politiske skalen her, for du kan få kort, politiske kort som er tilfeldig fra spill til spill,
som bestemmer at hvis du klarer å oppnå så og så mye i løpet av en tur, eller har så og så mye penger, eller så og så mange rom, så klarer du å fullføre det målet, og da får du masse poeng. Og poeng er selvfølgelig det du vil ha. I tillegg så må du passe på en sånn her kongetrack, som sier at tre ganger i runden, eller tre ganger i spillet, så vil det skje en negativ handelse hvis ikke du har klart å oppnå noe bra. Hvis du kommer et visst nivå på den stigen, så vil du få noe positivt i stedet for. Men har du kommet for lavt, så vil du få en straff som følger av det. Så av og til så lønner det seg å gå etter den straffen, for det er ikke så ille for kanskje det. Men av og til må du virkelig slåss for å ikke få straff. Så det er veldig mye du vil gjøre på en gang her, men du har selvfølgelig ikke tid til alt. Så du må rett og slett optimalisere. Og du optimaliserer ved å ta de riktige gjestene, som gir bonus, du ser, når du sender inn i rommet sitt. Da får du veldig gode bonuser. Hvis du bruker de bonusene i samsvar med disse kortene her, de ansattkortene, så kan du få veldig mange gode kombinasjoner som gjør at du får utgjort mye mer, eller utrettet mye mer, på mindre handlinger. Så det er viktig å sette opp en stor kombinasjon av dette her. Og det kan være litt vanskelig å spille her, for det er så mye som foregår på en gang, og det er litt vanskelig å se hvordan ting henger sammen, men når du først kommer inn i det, så ser du at, åja, det er faktisk muligheten å bygge opp noe her. Så første gang du spiller, så vil du mest sannsynlig gjøre noen brølere eller feil, fordi du så ikke konsekvensene av det hele. Men etter hvert så vil du kunne se at, ah ja, det her gir faktisk mening. Men, spillet er interessant, det er det. Denne turrekkefølgen, den er jo også interessant at vi går liksom rundt bordet, og så tilbake igjen. Men spillet er et sånn, det heter for analyse-paralyse, at noen kan sitte og tenke litt for lenge. Så si at du er firemannsspill, så er jeg startspiller, jeg gjør mitt, så venter jeg på neste spiller, to, og så tre, og så fire, og så samme spiller igjen, fem, og tilbake igjen til andre spillere, seks, og syv, og... Er det min tur snart? Det er veldig mye nedetid i spillet her, mye venting på andre, at andre spillere skal fullføre det de gjør, og det er ikke så lett å planlegge i fremtiden heller, for terninger forsvinner fra handlingsbrettet, kort endrer seg før det er din tur igjen. Så det er litt vanskelig å planlegge i forkant også, derfor får du ekstra mye nedetid. Og det er vel nedetiden som jeg sliter mest med i spillet her, for spillet i seg selv er ganske interessant. Det er det. Det er ikke noe nyskapende med det hele, men det er gøy å bygge opp en motor og se hvordan ting henger sammen og se hvordan du klarer å optimalisere det. Men denne forferdelige ventingen mellom turene, så fire spillere for meg i spillet her, det er ikke så veldig aktuelt. Tre går greit, men jeg synes spillet i seg selv er ikke spennende nok til å kunne forsvare spilletiden. Men det er et absolutt utfordrende spill, som virkelig kan appellere til de som liker litt sånn hjernebrynspill, det tror jeg nok. Så jeg kan godt spille det hvis jeg må på en måte, jeg har ikke noe imot det, men det er ikke et spill som jeg tar frem selv, fordi jeg føler andre spill kan gi meg samme følelsen, uten å ha så utrolig mye ventetid på min tur igjen. Men det var altså Grand Austria Hotel fra Mayfair Games, eller Lookout Games. Så ja, det er et fint spill. Det er bare litt mye nedetid, og ja, ikke noe nytt ellers. Ok, takk for at du så på denne episoden av Brettspill med Takas. Jeg håper å se deg i neste. Og husk, hvis du tikker inn på min Patreon-konto, på patreon.com/takas, så kan du gi støtte til prosjektet mitt her. Og du kan også ha muligheten til å påvirke hvilke videoer spillet skal anmelde i fremtiden. Så gjerne sjekk det ut og se hvordan du kan påvirke det. Og gjerne kom hjem med kommentarer også hvis du har det. Ok, takk for nå.